Ja, da gjennomfører jeg det på følgende måte. Jan Tore, miljøvernsjef, Trus kommune, vil gå gjennom en presentasjon som stort sett bygger på saksutredninger. Litt utfyllende, der det trengs. Når han er ferdig, tar cirka en time, så åpner vi for spørsmål på saklig grunnlag. Den politiske arena er ikke her hos meg. Slik at kjørereglene klarer det. Men vi åpner og svarer på etter beste evne hvis det er noe man er uenig i saksutredningen, at vi har tolket ting feil eller andre ting. Og så tar vi det derfra, og går Bjørn Tore gjennom, så vi leder ordstyret der, så har vi med noen andre fra staben også, som har vært med og bistått under arbeidet så langt. Takk for det. Jeg skal prøve å prate høyt og tydelig, så får dere rope ut hvis noen synes jeg prater godt. Jeg har en fremmest til å gjøre det alt her, så får de skrive ut. Da skal jeg prøve å gi en gjennomgang på den saken her, slik den har utviklet siden den var på høring sist. Sist vinter, og da det endte med at det ble pålagt en del tilleggsutredninger, og NVE ga da beskjed til kommunen om at vi kunne utsette og ta stilling til konsesjonssøknaden og den høringen inntil alle tilleggsutredninger, og en mindre ny høringsrunde var på plass. Der står vi i dag, og rådmannen har nå sendt ut sin saksutredning og innstilling til formannskap behandling den 26. og med etterfølgende behandling i kommunestyret samme datum. Det første jeg kommer til å gjøre nå er å ta veldig kort litt bakgrunn og historikk, sånn kort repetisjon, og så skal jeg ta en liten orientering om de tilleggsutredninger, den nye kunnskapen som har kommet i øste del siden forrige høringsrunde. Jeg starter med det. Det er vel 3 år siden Trysil kommune først ble kjent med disse planene her. Da var Østlig Vind og presenterte sine planer for et vindkraftverk på Rarskifte, vest for Rosensjø. Senere den høsten så fikk vi en dispensasjonssøknad om å få oppføre i vindmålemast på Ulfsjøfjellet. Og det ble da gitt dispensasjon for det, og den ble sett opp på Ulfsjøfjellet, og den har da stått der siden da. Det ble utarbeidet en melding om tiltaket med forslag til konsekvensutredningsprogram, som formannskapet ga sin uttalelse til i desember 2011. Og det har i den prosessen med konsekvensutredninger og den prosessen frem til Østby har da utarbeidet og oversendt sin konsesjonssøknad til NVE, vært 3 møter i en såkalt samrådsgruppe, der kommuner, utvalgte lag og organisasjoner har vært invitert til å møte og komme med innspill underveis i prosessen. Det har vært noen folkemøter, blant annet 2 i det huset her tidligere, og det har også vært rett i Nordre Osen, som har vi felles for begge kommuner. Og den 26. oktober for et år siden så fikk Trysil kommune da oversendt konsesjonssøknaden med konsekvensutredning til uttalelse. Det er der. Og i forbindelse med helt mot slutten av den høringsperioden så ble vi da gjort oppmerksom på at NVE ville pålegge Østri tilleggsutredning på noen temaer. Og at NVE sin behandling av hele konsesjonssaken skulle utsettes til etter de tilleggsutredningene var gjennomført, og en ekstra høringsrunde. Og den høringsrunden er nå over, og det har da vært grunnlag for at rådmannen nå har ferdigbehandlet saken til å si siden og oversendt den. Da formannskapet fikk den saken til behandling, så valgte jo da formannskapet å da utsette
behandlingen av selve konsesjonsspørsmålet, men heller ta stilling til de konsekvensutredninger som da forelå, og gi innspill til utredning til temaer som man synes kanskje var for dårlig utredet, og som man ønsker ytterligere informasjon om. Og det det som står blant annet her. Jeg kan ikke lese alt dette her, men det ting som formannskapet ønsket skulle utredes nærmere. Det var blant annet dette her med lysmerking til vindturbiner. Hva slags krav stilles det der, og hva slags muligheter er det for å bruke ny teknologi, radarstyrt teknologi, som kan styre det innre lyset, slik at du kan ha dem avsliden hvis det ikke er noe luftfartøy i nærområdet. Det i prinsippet det vi går ut på. Formannskapet ba Øsse om at det skulle gjennomføres tilleggsutredninger på støy, spesielt lavfrekvent støy. Det skulle tas konsesjon til konsesjonsspørsmålet. Og med kunnskap og erfaring fra andre land skulle trekkes inn. Og vi ba også spesielt om at de støyvurderingen skulle ta som utgangspunkt den situasjonen som i området i dag, at det et stille og fredelig område med veldig lite bakgrunnsstøy. Det lite vegtrafikkstøy, industristøy og annen støy i utgangspunktet i området. Så det på en måte som har et stille preg. Det ble også vedtatt noen temaer som vi skulle jobbe spesielt med i egen regi. Det gjaldt blant annet med kommunens langsiktige plan. De langsiktige målene som kommunestyret har fastsatt for de kommende årene, og forholdet til vindkraftverk, og hvordan et vindkraftverk eventuelt kan virke på muligheten for å gjennomføre og nå de målene. Det var fokus på reiselivet. Det ble bedt om at det skulle gjøre sin egen undersøkelse blant utenlandske gjester og turoperatører, hva dem slags syn de kunne ha på et vindkraftverk i det området her. Det ble bedt om en vurdering til hva slags muligheter en ville ha reiselivet generelt i Trysil til å nå sine mål hvis det kom et vindkraftverk. Og vi ble bedt om å vurdere nærmere også mulige konsekvenser for knyttet til bosetting, altså bomiljø, tørsel, oppvekstmiljø og så videre i grenene her. Og et siste punkt, dette med trafikksikkerhetstiltak, spesielt knyttet til anleggsperioden, dersom det skulle bli en utbygging. Jeg skal ta relativt kort de tilleggsutredninger som gjennomført etter pålegg fra NVE. Det gjelder de temaene her. Det ble pålagt å gjøre en mer omfattende utredning på dyreliv, spesielt med tanke på fugl, og dels også flaggermus, men også andre dyrearter. Forsvaret, konsekvenser for forsvarets virksomhet i området, inkludert regionfelt Østlandet, skulle utredes nærmere. Og mot kommunene hadde spesielt bedt om å få utrede nærmere konsekvenser for sin kommunedelplan for Osen-området. Og det ga NVE pålegg om. Det var dette med merking til luftfartshindre, bruk til hinderlys og ny teknologi der. Det skulle utredes nærmere. Risikoen for iskast og risiko for uønskede hendelser eller en risikosårbarhetsanalyse. Dyrelivet, det til grunnlag for den opprinnelige konsekvensutredningen, så var det gjort veldig lite feltarbeid, og kunnskapen om området var beskjeden, så det ble pålagt å gjøre en del registreringer, og det ble kartlagt fugleliv basert på en standardmetodikk, som blant annet en taksering, eller systematiske taksering etter spurvefugler, lytte på etter sang på våren, eller besøke potensielle sånn spesielle lokaliteter som myrområder, sjøer og vatten, gammelskogsområder. Det ble oppsøkt noen spillplasser for ærfugl og storfugl, basert på intervjuer med lokalbefolkning. Det ble spesielt gjort undersøkelser langs deler til den foreslåtte kraftledningstraséen på Åmotsida. Jeg vet på arten Vierspurv, som en liten spurvefugl som i
i ferd med å dø ut fra Norges land, og som fortsatt finnes i våre områder i et veldig lite antall. Og ellers så ble det gjort en generell, skulle gjøres en generell registrering til det du fikk med det, ellers til observasjoner på sportengene til patedyr. Tilsammen 14 feltdager ble det benyttet på dette. Resultater, ja, planområdet, så ble det funnet blant annet storlom, strandsnip og fiskemåke. Det de står på gjeldende rødliste. Selv om det i utgangspunktet ikke er veldig sjeldne arter, så har de hatt en bestandsutvikling over tid som har vært negativ, og det som er bakgrunnen for at de er på den lista. Da. Men de er jo på en måte på den mildeste kategorien. Fuglefauna ble vurdert som relativt artsfattig, og de arter som ble påvist var på en måte i samsvar med det de kunne forvente på forhånd i den type områder. Det ble funnet inn gode habitater for vierspurv langs deler av kraftledningstraséen, men arten ble ikke påvist i seg selv, men det er potensialet for den å kunne finne leveområder der. Det er kjent hekkeplass for både kongeren og fiskeren i området rundt planområdet, litt utenfor planområdet. Så det er ting som har kommentert litt nærmere. Det står også i rapporten om at det har funnet spørting etter både bjørn og ulv inne i selve planområdet. Da det gjelder forsvaret, så ble det gjort en litteraturstudie for å vurdere mulige konsekvenser på sambandsutstyret i regionfelt Østlandet og påvirkninger et vindkraftverk kunne ha på det. Der har vi fått en veldig kortfattet rapport, for det er gradert materiale mesteparten til dette der, men konklusjonen er at det ikke vil ha noen konsekvenser for forsvarets virksomhet eller radiosamband for å etablere radskifte vindkraftverk. Ingen negative konsekvenser der. Litt om den kommunedelplanen for Osen-området. Se litt om den, for at det er de vurderingene der kan kanskje også være relevante for fysikssiden. Det er viss grad i hvert fall. Da det gjelder boligtomter, så er vurderingen som er gjort i den utredningen at det nærmeste boligområdet ligger på Osneset, og det er ca. 9 km unna planlagte vindkraftverket, og vurderer det som såpass lang avstand at altså verdien og attraktiviteten til de boligtomtene vurderes så bare blir veldig lite berørt. Da det gjelder hyttebygging, så er det stor usikkerhet rundt dette der med konsekvenser. Men de kommenterer at eventuelle negative konsekvenser for fremtidig hyttebygging, der vil jo selvsagt være mest sannsynlig vil oppstå, jo nærmere vindkraftverket du kommer, og hvor bedre synlig det er i flere hytteområder. Det samme kan sikkert se om boligområder. Da det gjelder reiselivet for øvrig, som er omtalt i kommunedelplan, så kommenteres det at det er kjent at det er noen planer for nye kommersielle reiselivsanlegg i området, men at Osen Vannsport og Camping, som i dag har en sånn image i faktisk til og ro og slik, at det kanskje kan bli påvirket. Jeg vurderer at de hytteområdene som ligger lenger nord for Osensjøen, og Furutangene så, at det ligger så vidt langt unna, at det er en liten grunn til å tro at det vil ha noen negativ effekt på det. Da det gjelder båtbruk, så kommenterer den utredningen at den anser at vindkraftverk ikke vil være til hinder eller ulempe for økt båtbruk på Osensjøen. Men det er jo slik at det er stor usikkerhet. Det er veldig lite konkrete råd og svar på disse spørsmålene her som har kommet frem i konsekvensutredningen. Det er kjent at vi vet egentlig veldig lite om de langsiktige konsekvenser i tilsvarende områder som dette her er. På sånn et vindkraftverk kan virke over tid. Og da blir de vurderingen som de fagmiljøer gjør tilsvarende usikre. Hinderlysmarkering. Da det gjelder gjeldende krav til hinderlysmarkering, så er det slik at det er en sånn ganske
skarp grense mellom som har bestemt og høyden på turbina. Det slik at hinder, luftfartshindre over en viss høyde skal lysmerkes I Norge. En egen forskrift om det. Og det kommer an på om det over 150 eller under 150 meter, så vil det ha ganske stor betydning på hva slags type lysmerking som kreves. I den gjeldende forskriften så er det slik at luftfartshinder med høyde over 150 meter, de skal da merkes med et såkalt høyintensitetslys. Det et kvitt blinkende lys, som da skal ha en blinkfrekvens på mellom 40 og 60 blink per minutt. Og med minimum 100 000 candela kvitt lys I lysstyrke. Det tar det ser kanskje ikke så, de enkelte så veldig mye, men det I hvert fall et relativt kraftig lys. Dersom luftfartshindret da under 150 meter, så tilser igjen den gjeldende forskriften at det kan merkes med et såkalt lavintensitetslys, som da et fast rødt lys, som da ikke skal være mindre enn 10 candela, altså det en veldig sånn, forskjellig lysstyrke på I forhold til høyden på turbina I dette tilfellet her. Og så har det vært ute på høring en forslag til en ny forskrift fra Luftfartsverket for å tilpasse norske regler til internasjonale regler. Og for I det tilfellet her så vil det da for luftfartshindre under 150 meter I stedet for et sånn lavintensitetslys være et såkalt mellomintensitetslys. Og det tilsvarer da et rødt blinkende lys på 2000 candela. Og det trolig at den forskriften der vil være trådt I kraft før det eventuelt blir noe utbygging her, så man må regne med å forholde seg til den nye forskriften. Og så det slik at det finnes teknologi I dag som gjør at I hvert fall en relativt ny teknologi på markedet som gjør det mulig å styre hinderlys med radar ifra turbina. Slik at det I utgangspunktet hinderlys av stien tom, men så vil de automatisk sløs på når et luftfartøy kommer innenfor en gitt radius ifra den enkelte turbinen eller ifra anlegget. Og Østrig har sagt at de ønsker å ta I bruk slik teknologi. Per I dag så det luftfartsverket som I tilfelle gitt tillatelse til den slags teknologi. Det relativt ny teknologi og ikke I bruk mange steder ennå. Men det forventes at det blir tatt mer I bruk I tida som kommer. Så det en del usikkerhet rundt dette som ikke riktig vet ennå. Iskast. Det gjort en ny vurdering til en mer praktisk undersøkelse til omfanget til produksjon til is på turbina og rotora I området her. Gjort forsøk med det og analyser på det, og det viser jo at isinga I rarskiftet noe høyere enn det som var lagt til grunn tidligere. Og det forventes å dannes is på venga I det området her, cirka 10% av tida. Og dette karakteriseres som høy isingsgrad I sammenligning med andre vindkraftverk I Norge. Dette I stor grad styret av høyden over havet, og rarskiftet ligger da vesentlig høyere enn de fleste andre vindkraftverk som eller de fleste vindkraftverk som etablert I Norge I dag. Så det en viktig faktor for at isingsgraden her vesentlig høyere. Det finnes systemer som kan forebygge eller avvise disse turbina. Det finnes antiisingssystemer som ved oppvarming til venga kan forhindre, I hvert fall I stor grad forhindre at is danner seg. Og det finnes avvisningssystemer som kan avise rotora etter at de har fått for mye is eller blitt for mye dekket av is. Det med ising påvirker I stor grad produksjon I anlegget,
Så for å teltakshaver så det en stor egeninteresse å prøve å redusere isingen så mye som mulig. Det utprøvd et en anti-isingssystem i Nord-Sverige, og resultatet derifra som gjengitt i denne analysen her, de telser at du i hvert fall har redusert antall timer med produksjonstap i anlegget med 50-70% i forhold til å ikke ha et anti-isingssystem. Så det jo ikke 100% effektivt, det som testet hit her, men det vil jo kunne redusere antall timer med produksjonstap vesentlig, og det vil også tilsvarende redusere faren for iskast tilsvarende. Det i den analysen her, med utgangspunkt i de turbintyper som lagt til grunn i konsekvensutredning, beregnet risikosone på 350 meter rundt her turbin, som da en zone der du bør ta spesielle hensyn til eventuell fare for iskast. Blant annet så anbefales det da ikke å legge til rette med preparerte eller merke skiløyper innenfor den risikosona der. Så selv om det fri ferdsel i området, så bør den da ikke legge til rette for å lede folk dit. Det anbefales at det opplyses ved skjelting på en ordentlig måte ved alle naturlige innfartsveier og tilsvarende rundt de enkelte turbiner. Det altså nevnt dette med at man kanskje kan vurdere alternative plasseringer eller fjerning av turbiner, spesielt rundt tappen for avskiftet, som et populært utfartsområde. Og så anbefales det selvsagt å ta i bruk avvisingsteknologi, og på samme måte som Austria selv har meddelt at de vil ta i bruk. Risiko- og sårbarhetsanalyse. Det en analyse som gjort for å vurdere helse, miljø og sikkerhet i forhold til både personer som ferdes i området og personer som jobber i området og på det ytre miljøet. Og det vises til at den største risikoen den vil jo være knyttet til personell som jobber i anlegget i etableringsbyggefasen og driftspersonell i driftsfasen. Og det kan være slike ting som kan være is som raser ned fra tårnet for eksempel, det kan være fallende gjenstander i forbindelse med bygging og de turbiner og så videre. Da det gjelder tredje person, så det vurdert at iskast kanskje den største risikoen for publikum. For det ytre miljø så vurderes det å være størst risiko i forbindelse med anleggsperioden, og da ved muligheten for lekkasje på diesel, hydraulikolje og så videre ifra de mange anleggsmaskiner som da vil måtte jobbe i området. Så det vurdert å ha liten risiko for øvrige viktige samfunnsfunksjoner. Det som blant annet nevnt her at faren for at den produksjonsradialen brytes og stoppes rett og slett og en eller annen årsak. Altså at det blir generelt strømbrudd i flere kraftverker, det kan det være en risiko, men det er veldig liten. Og så har vi gjort en gjennomgang til Trysil kommunens langsiktige plan. Det på en måte den overordnede plandokumentet som kommunestyret har vedtatt, og som skal gi den langsiktige retningen for en slags utvikling vi skal i Trysil kommune, med både mål, delmål og en rekke tiltak. Og prøvde å vurdere de mål og tiltak som vi anser mest relevante i denne sammenhengen her. Og måtte ha det som er bakteppet da vi gjør de avveininger og vurderinger som vi har gjort. Så det går på dette med bosettingsmønster i grendesentra. Det går på å styrke sentra som god oppvekststele, opprettholde og videreutvikle muligheter for hyttebygging og så videre i grenden. Og dette med Trysil som helårig reisemål, det å bidra til å utvikle konkurransedyktig næringsliv, som bygger opp under våre mål som bærekraftig helårig reiselivsdestinasjon.
Der det med å kunne gi næringslivet forutsigbare rammevilkår for å videreutvikling. Det å utvikle en effektiv, trygg og miljøvennlig infrastruktur som sikrer næringslivet og befolkningen behov for næringslivets og befolkningens behov for transport og kommunikasjon og på veger. Det da arbeid med forbedring av standard og vedlikehold på fylkes- og riksvegnettet. Det bidrar til en bærekraftig utvikling som sikrer kommunens verdier og ressurser for fremtidige generasjoner. Det stimulerer og medvirker til at fornybar energi i større grad tas i bruk, og at energiforbruket generelt reduseres, og derved at lokale CO2-utslipp kan reduseres. Så det i forhold til arealforvaltningen bidrar til langsiktig forvaltning av arealer som viktige da, for blant annet rekreasjon og biologisk mangfold, eller som har en egenverdi for, at de har et villmarkspreg i dag, eller de har et mangel på mange store inngrep. Og til slutt står det her altså med å etablere en kommuneøkonomi som sikrer handlingsfrihet og at de økonomiske verdier som opparbeidet brukes i et langsiktig perspektiv. Så bare et eksempel på ting som står i den langsiktige planen og en litt blanding til både overordnede mål og tiltak som vi har hatt oss i arbeidet her. Konsekvenser for bo- og oppvekstmiljø er et forferdelig vanskelig tema å vurdere i en så kompleks sak som dette her. Og det jo ikke minst de konsekvensutredninger som lagt fram preget om. Det vanskelig å finne gode, konkrete svar og råd i en slik en sak som dette her i de utredningene. Det gir ingen gode svar på mulige konsekvenser for fremtidig bosetting, trivsel og oppvekstmiljø. Vi har ikke greid å finne at det finnes at det gjort fra andre områder her, noen langtidsstudier og fra områder som kan sammenlignes med Osensjøområdet. Ikke i Norge eller i andre land. Det finnes en del studier fra etablerte vindkraftverk, men da gjerne fra andre land og i områder som mye mer tettbefolket og mer industrialisert og, enn våre områder. Vi har hatt møter med lokale representanter for lokalbefolkningen her. Vi har utfordret blant annet grenutvalget og på dette med å vurdere eller forsøke å vurdere at de oppfatter og tror et slikt vindkraftverk kan medføre for fremtidig bosetting og trivsel her. Men vi sier at her det altså lokalt selvsagt veldig stor usikkerhet om dette, og det vanskelig og vanskelig å mene mye om disse tingene der. Flere mener at den usikkerheten så stor at dette ikke ønskelig, andre mener at denne usikkerheten kanskje ikke så stor at dette vil vi kunne leve med. Og det på en måte det vi hele tiden møter da vi, treffer folk, en delt oppfatning til disse konsekvensene her. Og for oss som da skal prøve å avveie dette og gjøre vurderinger til dette her, så det selvsagt vanskelig da, hvilke fagmiljø eller lokalbefolkning på en måte har noe klar, gir uttrykk for noen klare synspunkter på det. Det som helt åpenbart at et vindkraftverk vil ha negative konsekvenser for, det selvsagt det med landskapet og det visuelle synsinntrykket. Og da spesielt sitt fra Osensjøens østside i Trysil kommune, som på en måte de nærmeste områdene som har naturlig utsikt mot vindkraftverket vil ha. Tema støy veldig komplisert og omfattende, og vi oppfatter at veldig mange bekymret for støyvirkningen til et vindkraftverk, og usikre på om dette her vil bli mer plagsomt enn kanskje konsekvensutredningen til seg, eller hvordan det vil virke. Det i hvert fall veldig usikkerhet rundt det. Og spesielt knyttet det med lavfrekvent støy, som støy i frekvensområdet 20-200 Hz, altså fra det nedre området som menneskets øre kan oppfatte, opp til 200 Hz.
registrerer at det vært økende oppmerksomhet rundt det med lavfrekvent støy i forbindelse med vindkraftprosjekter i andre land de senere årene, og det kanskje spesielt knyttet til at vindkraftverket har blitt større og større. Større og høyere og kraftigere turbiner. Vi sier på støyutredningen at en del både boliger og hytter på begge sider til Osensjøen vil sannsynligvis få et støybilde som ligger rundt grenseverdien her. Kan komme godt under grenseverdien i mange tilfeller. Noen kan sikkert oppleve støy over grenseverdien. Og den usikkerheten der er grunnlag for bekymring og gjør at det vanskelige vurderinger. Da det gjelder dette med muligheter for avbytende tiltak i forhold til støy, så er det fra lokale høringsinnspill, blant annet pekt på dette her med ikke bare støy, nå gjelder avbytende tiltak generelt, så er det blant annet dette med lysførerensning er mange opptatt av. Hvordan kan redusere det, og da har jeg jo nevnt det med den nye teknologien som kan gi muligheter for det. Maks høyde på turbina, det flere som har påpekt, det mulig å på en måte redusere turbinhøyden for å få dempe det visuelle inntrykket nå. Dette med skiløypenettet som da sannsynligvis vil måtte legges om, i hvert fall utan slike utfartspunkter som Rarskift og Halvorsberget. At det må komme på plass. Det som vi sier, og det som også en del i høringsuttalelsen har påpekt, at det fortsatt et sterkt behov for mer forskning og kunnskap rundt dette her med langtidsvirkninger på bomiljøet og lokalsamfunnet og et vindkraftverk i lignende områder som dette her. Den kunnskapen liten, og det gjør at de vurderinger som gjort blir desto mer usikre. Men vi har på en måte tatt innover oss at det er sånn, og det jo derfor det har vært litt viktig for oss å prøve å få synspunkter ifra lokalsamfunnet, hvordan de som bor her oppfatter dette her. Litt grann mer om støy. Dette er det støykartet, et av støykartene som ligger i den første konsekvensutredningen, og som viser utbredelsen av støy i forhold til en teoretisk beregning. Da. Og basert på den turbintypen og den turbinhøyden som da er lagt til grunn i konsekvensutredningen, som den som er planlagt den der. Grenseverdien for den type støy i Norge er sett på 45 decibel, og det den lyse gule feltet som tilsvarer den grenseverdien. Så det grå, da du i utgangspunktet under 45 decibel. Og som vi sier her, så er det det mørke grå feltet, som da fra 40 til 45 decibel. Det en ganske små nyanser her, så det må regne med at i perioder så vil man kanskje kunne oppleve at bolighytteier vil få noe mer støy enn det som vises på den kurva her. På en måte basert på en teoretisk beregning. Det som gjør oss sånn usikre på dette å være med støy, og som har gjort at vi har fått ganske mye fokus på det fra administrasjonens side, det jo det med vindforholdet her og topografien her. Vi vet at vær og vind og topografi er veldig viktig for hvordan støy brer seg ut og oppfattes. I vindmålinger på Rarskiftet, den viser at den absolutt mest dominerende vindretningen fra sør-vest. Og der vil da se ifra her, altså inn mot Osensjøen, ifra vindkraftverket, altså mot bebyggelsen. Vi vet også at topografien slik at det går en ganske bratt linje ned mot sjøen ifra vindkraftverket, og man vet også at vindhastigheten den øker med økende høyde over bakken, og da får det en sånn effekt i forhold til lydbølger, som at medvinds så
avbøyes lydbølgen nedover. På motvindsiden så bøyes lydbølgen oppover. Og det jo et forhold som kanskje ikke så gunstig for det området her, som i hvert fall vi usikre på, som ikke kommentert i konsekvensutredningen, så vi usikre på om de lokale forholdene i så henseende er vurdert. Og så har vi den Osensjøen, og vet at vassflater også kan gi veldig liten friksjon og medføre at støybildet på en måte går veldig lett over større flater. Jeg vet sikkert ikke som bor langs Osensjøen at enkelte dager under spesielle farer så kan de kanskje høre folk fra ene til andre siden av sjøen. Men de hører folk som sitter ute i båt. Det har noe med den type topografi og landskap å gjøre. Kartet her viser et annet støybilde. Det for slutt samme type beregning, men det såkalt C-veid støyutredning, altså C-veid støykartlegging. Det forskjell fra det forrige bildet som viste en sånn normal støyvurdering, slik det brukes av konsekvensutredninger. Der støybildet korrigert i forhold til menneskets øre. Vårt øre oppfatter ulike frekvenser litt ulikt. Låge frekvenser har vi et mindre følsomt øre for i forhold til mellomtone frekvenser, for eksempel. Her det i mindre grad korrigert for vårt øre og den måten vi oppfatter ulike frekvenser på. Og den type beregninger skal da være bedre egnet til å vurdere at man lavfrekvensstøy. Men hvis vi ser på tilsvarende verdier her, så ser vi at den lilla eller violette farger som over hele sjøen der, den viser et støynivå på 50 til 50 dB, og den lyseblå over der på 55 til 60. For å kunne illustrere dette der med sammenligne der med det andre kartet, så må man gjøre en sånn en omregning på grunn av at vi oppfatter lavfrekvent støy dårligere, og det antyder at ca. 58 dB C-vei tilsvarer omtrent 45 dB A-vei. Så det viser at støybildet at den lavfrekvente støyen ikke nødvendigvis har noe større utbredelse enn det generelle støybildet. Det en konklusjon på dette her. Konsekvens ved reiselivet. Vi ble bedt på formannskapet om å få gjort noen bære og vurderinger, og ikke minst lokale vurderinger på mulige konsekvenser for reiselivet. Konsekvensen for reiselivet i konsekvensutredningen gir lite svar på mulige konsekvenser helt lokalt rundt Osensjøen. Vi ser en del om litt mer generelle ting på et mer overordnet nivå. Men på samme måte som man må vurdere bosetting, bolyst og slike ting, så er det stor usikkerhet og lite erfaringskunnskap på dette været, og i hvert fall ifra lignende områder som vi prater om her. Og det konsekvensutredningen viser til, det jo at, som selvsagt logisk, at jo nærmere du ligger vindkraftverket, jo større er sannsynligheten for at dette vil kunne få negative konsekvenser for både markedet og attraktiviteten og bruken kanskje to eksisterende hytter. Tenkes videre på at det finnes allerede et stort antall ledige tomter, både Trysil kommune, men også i nabokommunene, og at det da kan være muligheter for å bygge hytter andre steder. Det selvsagt en dårlig erstatning for dem som ønsker å satse på hyttebygging her rundt Osensjøen. De studier som tross alt gjort, da, blant annet gjorde Vestlandsforskning i 2009 en sånn større sånn undersøkelse ved å gå gjennom kjent faglitteratur, og fant i hvert fall da ingen dokumentasjon på at vindkraftutbygging hadde ført til større negative eller større positive konsekvenser for reiselivet lokalt.
Så I inte väldigt mycket stöttes det här I de utredningen där. Vi har då utfordrat reiselivet lokalt för att få höra vad reiselivet här menar om ett vindkraftverk och vad den på måte tror om framtiden I förhållande till det. Och Osensjøen reiselivslag och destination Trysil är speciellt bett om att komma med sina betraktningar runt detta där. Det som har kommit fram från reiselivslaget där de har den uppfattningen att ett vindkraftverk kan reducera både verdien av sina hyttetomter och framtida hyttarealer och så attraktiviteten på de existerande områdena och de existerande hytten runt Osensjøen. Och att ett vindkraftverk då kan göra det vanskligare att realisera sina framtida mål I området här. Det pekas också på att rarskifteområdet är kanske det viktigaste utfartsområdet som ligger mellan Elverum och Trysil och att det är många brukare kanske speciellt många från Elverum kommun som brukar detta som rekreationsområde. Och att ett vindkraftverk släkt nog planlagt vill måtte hindra den bruken I förhållande till de mest populära utfartspunkterna som för exempel Halvorsberget och årsskiftet vinterski där det går skilöpenet I dag. Men menar alltså att det är inte bara enkelt att finna alternativa löpetrasser. Det är ju också påpekt ifrån reiselivslaget att kanske bör göras en värdering om det är möjligt att flytta eller fjärna någon få turbiner för att kunna ge avkomst med märkeskylöpe på enten Halvorsberg eller Rarskifte så I hvert fall vi har något av den attraktiviteten. Destination Trysil vart bett om att göra en särskild värdering till detta här I ett mer sånn overordnet perspektiv for reiselivet I Trysil og har vi synes vi kanskje ikke vi har fått på en måte fått svar på det vi ba om men de har gitt uttrykk for at Osensjøen har et potensial I forhold til reiseliv I fremtiden og at det kan være et viktig område som leder I å nå den vedtatte reiselivsstrategien for Trysil kommune Så peker de også på at dersom Osensjøen da ikke vil bli så attraktivt lenger, så vil jo det kunne oppnås I andre deler til Trysil. Men vi følte vel at vi har ikke fått svar på det vi ønsker der, og har kanskje tatt så mye bruk om det. I forhold til å kunne gi mennene om konsekvenser for utenlandske gjester og turoperatører, så har vi engasjert et konsulentfirma som heter Mimir, Jag gör en egen spørreundersøkelse på detta där. Det som gjort att det gjort en undersökelse rätt mot turoperatörer som brukar Trysil idag eller som har brukt Trysil. Och någon andra. Vi fick dessvärre inte tillgång till adresselister för utländska gäster I innanför reiselivet I Trysil så det var inte möjligt att gå på enkelte personer där men det har gjort en undersökelse för att turoperatörer. Och det den konkluderar med att utländska gäster till Trysil de I huvudsak så besöker de stora kommersiella anläggen och där vill I praxis se Trysilfjellet vinterstid och att ett vindkraftverk väst för Osensjøen inte vill ha någon påverkning på det besöket och motivation för utländska gäster till att besöka Trysil så det var kort sagt den konklusion där näringsmässiga konsekvenser det är sannsynliggjort att en självklart vill ett vindkraftverk alltså ha en del positiva sidor och I anläggsfasen så vill det vara en enorm aktivitet I området här och som man kunde förvänta att I hvert fall en del av det vill kunna medföra positiva ringvirkningar också för befolkningen I Trysil och speciellt här I Sør-Osen. Dersom det då blir både økt sysselsetting och intäkt bland folk som bor I Trysil så vill det ge ännu större ringvirkningar. Det kommer til å bo kjempe mye folk her I en periode.
Og de trenger jo selvsagt som daglig service, overnatting, servering, dagligvarehandel og så videre. Når det gjelder overnatting, så er det kanskje mest sannsynlig at det vil bli etablert brakerigger og så videre. Men dagligvareforretninger for eksempel og enkelte andre servicetjenester lokalt, vi vil helt sikkert kunne få en betydelig ringvirkning til det. Østlandsforskning har gjort en egen rapport som lå til grunn for den første konsekvensutredningen, der de har prøvd å vurdere dette med den lokale andelen av verdiskapingen i forbindelse med anleggsfasen. Og her har de vurdert Sør-Østerdal eller Trysil og mot Elverum under ett. Og anslår at den andelen av verdiskapingen i anleggsfasen kan utgjøre 225 millioner eller 15% totalinvesteringen. Man vet jo at et vindkraftverk, der er selve turbina, og investeringen i turbiner og montering til den, er den aller, aller største kostnaden, kanskje 3/4 av totalkostnaden. Så derfor så blir det at 15% av totalinvesteringen vil da kunne komme lokal næringsliv til gode. Fordelt på 225-300 årsverk over 2-3 år er det stipulert der. I driftsfasen så vises det i konsekvensutredningen at det er lagt til grunn behov for 5-6 årsverk til driftspersonell. Og så vil vi kunne forvente et behov for kjøp til lokale tjenester, til for eksempel snøbrøyting, vedlikehold, anleggsarbeider og kanskje også andre ting i en driftsfase. Men kanskje som ikke er så lett å ta ut siden akkurat nå. Men det er i hvert fall noen eksempler på det. Det er alle øyne om at et vindkraftverk det vil medføre noen ulemper. Det legger beslag på store arealer som har naturverdier, rekreasjonsverdier. Det blir synlig fra et stort område visuelt og virker veldig dominerende hvis du er i nærområdet. Og på den måten berører det da allmennhetens bruks- og opplevelsesverdi. Dette er da grunnlaget for at det ble framforhandlet en samarbeidsavtale mellom Austri Fraskifte og Åmot og Trysil kommuner om en økonomisk kompensasjon for noen av de ulempene her. Og det gjelder da blant annet da, å kunne iverksette avbøtende, kompenserende tiltak i lokalmiljø, stimulere til ny næringsutvikling, men også generelt å kunne styrke kommuneøkonomien. For å sette tak på det, så innebærer den avtalen et samlet beløp på 10,2 millioner kroner årlig i konsesjonsperioden. Konsesjonsperioden for vindkraftverk er normalt 25 år. Og det er da også forhandlet fram en fordeling mellom Åmot og Trysil kommuner her, basert på at mestparten av vindkraftverket er planlagt i Trysil kommune og så videre, og befolkningen i Trysil på en måte vil være fysisk nærmere anlegget enn i Åmot. At Trysil kommune vil få 2/3, tilsvarende 6,8 millioner og tilsvarende da 1/3 på Åmot kommune. De tallene her er lagt til grunn en installert effekt på 100 megawatt, og avtalen ser at det beløpet vil justeres avhengig av om effekten på et vindkraftverk vil ligge høyere eller lægre enn det. Var det i konsesjonssøknaden søkt om 111 megawatt installert effekt, så det vil neppe bli gitt noen konsesjon for noe mer enn det, men det kan bli gitt konsesjon for mindre enn 100 megawatt. Da vil det beløpet her bli justert i forhold til det. Og så har formannskapet, når de behandlet den avtalen i februar i år, vedtatt at to de 6,8 millioner som Trysil vil få som del av den kompensasjonen, så skal avsettes 2 millioner årlig til lokalsamfunnet her i Sør-Osen, som skal kunne gå til avbøtende kompenserende tiltak og næringsutvikling. Så det vil jo gi muligheter for nye tiltak og ny aktivitet med slike beløp der. Så er det
Altså det å si at den avtalen her, den gjelder jo da i utgangspunktet i konsesjonsperioden, 25 år. Men det altså tatt inn et punkt her som forplikter parta, både tiltakshaver og kommuner, å reforhandle avtalen ved fornyet konsesjon. Og med de samme elementer og som gjeldende avtaler bygger på. Og så vet vi veldig lite om markedet i fremtiden, i hvert fall så langt frem. Hvordan vil kraftpriser og så videre være der, og slags økonomi vil det være i et vindkraftverk om 25 år. Og det vil jo selvsagt være med å påvirke de økonomiske vilkårene for forhandlinger når den tid måtte komme. Så vi har fra administrasjonens side på en måte lagt til grunn et 25-års perspektiv på dette her. Samtidig som vi vet at det vil bli nye forhandlinger hvis det blir et vindkraftverk, og det vil bli gitt en konsesjon om 25 år. Da har vi på en måte vært igjennom mye av det i resonemanget vi har måttet dra oss igjennom i det siste tida, og den nye kunnskapen som har kommet fram. Og rådmannen har da gjort en sånn en avveining mellom ulike interesser her, og gjort en sånn vurdering til hvordan vil et vindkraftverk best for avskilt og slett det er skissert, og kunne påvirke lokalsamfunnet Sør-Osen og de langsiktige målene som Trysil kommune har vedtatt for kommunen som helhet og også for området her. Og vi sier at den økonomiske kompensasjonen, den vil kunne bidra til å kompensere en del for ulemper som lokalsamfunnet vil utsettes for i et vindkraftverk. Den vil stimulere til ny næringsutvikling, og kanskje en annen næringsutvikling enn den tenker seg i dag. Og den vil også bidra til å styrke kommuneøkonomien generelt, i hvert fall i et 25-års perspektiv minst. Utover anleggsperioden så sier vi ikke at et vindkraftverk vil ikke ha noen direkte positive virkninger lokalt utover de få sysselsatte som vil være driftspersonell, og som vi uansett ikke vet henne vil ikke bosette seg eller være komme ifra. Vi vet at det er store ulemper med et vindkraftverk som går på det visuelle, med et gedigent naturinngrep. Det er risiko for støy, og det er usikkerhet i forhold til hvordan et fremtidig hyttemarked vil reagere i dette området her. Og de ulempene her, mener vi de fleste fall, er vanskelig å avbøte eller redusere vesentlig med avbøtende tiltak. De vil på en måte være der uansett. Og så er det spørsmål, kan man stille seg spørsmålet om en økonomisk kompensasjon til andre tiltak og næringsutvikling i stor grad det vil kunne føre til at de aksepterer eller og lever med de ulempene som er bekjent. Vi vet ikke sikkert hvor mange turbiner som vil komme, hva slags turbintyper det vil bli, akkurat hvor høye de vil bli, og kanskje heller ikke nøyaktig plassering til dem. Det kan påvirke blant annet støybildet og det visuelle, og er en usikkerhetsfaktor per i dag, som vi ikke vil vatta før en konsesjon er gitt og en mer detaljert planlegging er gjort. Derfor så kan for noen områder kan ulempen bli større enn det lagt til grunn i konsekvensutredningen. For noen områder kan det også bli mindre ulemper. Det vi innforstått med at det her kan slå begge veier. Vi sier veldig tydelig i høringsuttalelser, og der vi oppfatter etter å prate med mye folk, at det er veldig delte oppfatninger i synet på et vindkraftverk her. Noen er veldig sterkt imot, noen ønsker det sterkt, sier muligheten i det. Det som er rådmanns på en måte konklusjon i dette kompliserte bildet her, det er at vi anser at risikoen for betydelige ulemper for befolkningen rundt Osensjøen og risikoen for ikke å nå kommunens langsiktige mål, den er for stor til at vi tror de positive virkningene for et vindkraftverk vil oppveie dette her, inkludert den økonomiske kompensasjonen.
Og det jo med bakgrunn I dette her at rådmandat teller år for kommunestyret, eller for færmannskapet første gang, at å si nei til konsesjon. Eller si nei til at NV skal gi konsesjon. Og bare ta helt til slutt og referere den innstillingen I sin helhet, der det står at etter en samlet vurdering av positive og negative sider ved etablere rakerskifte vindkraftverk, vil rådmannen foreslå at kommunestyret velger å tilgå at det ikke gis konsesjon. Og så har vi sett opp en del punkter som vi mener den viktigste begrunnelsen for dette her. Det kanskje vanskelig slag for de som sitter bak her, så jeg skal lese av det. Risikoen for at de negative konsekvensene I et langsiktig perspektiv blir større enn de positive for lokalsamfunnet rundt Osensjøen anses å være reell. Kommunens langsiktige mål, både for bosetting, trivsel og reiselivsutvikling I området, synes å være vanskelig å forene med et vindkraftverk. Og det vist I konsekvensutredningen at en betydelig andel av befolkningen langs Osensjøen I Trysil vil kunne bli påvirket av støy helt opp mot de anbefalte grenseverdier, og at en del av befolkningen dermed kan oppleve redusert bokvalitet og trivsel. Konsekvensutredningen og tilleggsutredningene sannsynliggjør I liten grad at et vindkraftverk vil bidra til økt sysselsetting eller bosetting I kommunen over tid. Konsekvensutredningen viser at vindkraftverket vil ha stor negativ innvirkning på landskapet, spesielt for de bosatte langs Osensjøens østside Trysil og de som bruker områdene vest for Osensjøen som rekreasjonsområde. Den økonomiske kompensasjonen som vil komme Trysil kommune til gode ved eventuell etablering av rakskifte vindkraftverk, vil kunne bidra positivt til både ny utvikling I lokalsamfunnet rundt Osensjøen og bidra positivt til kommunens økonomi generelt. I midlertid ser en ikke at denne kompensasjonen vil kunne bidra til å redusere de ulempene som påpekes av både næringsdrivende og andre I området, slik som de visuelle ulempene og de store landskapsendringene, faren for forstyrrende støy og risikoen for redusert attraktivitet og fremtidig hyttebygging. Så det de elementer som rådmannen på en måte bygger sin innstilling på her. Og så har vi et punkt 2 I innstillingen, som vi foreslår legges til grunn dersom kommunestyret ønsker å ha en annen innstilling enn rådmannsforslag her, og teller at det gis konsesjon. Da ønsker vi at det skal stilles krav til, eller at NVE skal stille krav til tiltakshaver til bruk av tilgjengelig og tillatt teknologi, for å redusere lysforurensningen fra hinderlysmerkingen av turbinene, og som basert på automatikk som kun slår på lysene når luftfartøy I nærområdet. Det punktet I utgangspunktet allerede ivaretatt I den samarbeidsavtala som framforhandlet, men vi tror at det riktig at kommunestyret I tilfellet også påpeker det. Som avbøtende tiltak etableres nye skiløypetraséer som unngår risikosoner for iskast og samtidig reduserer støynivået I skiløypenettet. I tillegg bør noen turbiner flyttes eller tas bort for å sikre en tilrettelagt skiløypetrasé opp på enten Raskifte eller Halvorsberget. Det et punkt som jeg har foreslått tatt inn etter å ha fått innspill på det fra lokale høringsinnspill. Synes vi det kanskje et av de konkrete avbytende tiltakene som faktisk kan redusere nåt og ulempen inne I området der. Alle eksisterende boliger og fritidsboliger som kan bli utsatt for støy over anbefalt grenseverdi skal tilbys nødvendige tiltak bekostet av tiltakshaver for å redusere støynivået. Det skal gjennomføres nye støyberegninger når valg av turbintype og nøyaktig plassering av disse bestemt. Og det skal pålegges et støymåleprogram etter at vindkraftverket satt I full drift. Resultatet av disse beregningene og målingene skal legges til grunn for eventuelle tiltak. Dagens lovverk I Norge tilsier ikke at det I hvert fall litt vanlig å gi den type krav I konsesjoner I Norge, men Sverige har det. I Sverige gis et vindkraftverk pålegg om å gjennomføre støymålinger etter at anlegget iverksatt for å gi bedre data og eventuelt kunne sette I verk tiltak
i områder som har et høyere støynivå enn det som lå til grunn for konsekvensutredningen. Og dette kan jo være et innspill til norske myndigheter om at det kanskje burde gjøres oss i Norge. Og det siste punktet her, tiltakshaver skal pålegges og gjennomføre undersøkelser for å dokumentere eventuelt omfang av kollisjoner mellom fugl og vindmøllene. Dette for å bidra til mer kunnskap om slike problemstillinger ved vindkraftverk i innlandet. Jeg har sett i konsekvensutredningen at det stort sett refereres til undersøkelser og kunnskap fra kystnære strøk, og at det veldig liten kunnskap om slekkeforhold i innlandet. At det her kan i hvert fall, hvis det blir etablert et vindkraftverk her, kan bidra til å framskaffe mer kunnskap om de problemstillingene i slekkeområder. Så det var egentlig den gjennomgangen som jeg har forberedt og prøvd å ta litt gjennom meg, uten å bruke alt for lang tid. Det var kjempemessig, synes jeg. Det var akkurat på tid. Og jeg takker Bjørn Tore så langt for en god presentasjon, slik at alle har samme plattform her nå, til vi eventuelt svarer at det blir stilt spørsmål, vi kan svare på spørsmål. Men ordføreren sa 8, og da tror jeg, det mer kaffe igjen tror jeg, at vi tar 5 minutter, den får fylle på kaffe, får løst litt opp her, slik at vi da har siste gode halvtimen til eventuelt en god år.